Men du Lars, her holder du på med en båt. Kan du fortelle litt om hva slags båt det du holder på med? Her er det jo en 12-fots pram. Så jeg holder på her. Du ser nå jeg har fått på noen bord. Ja. Lenge er jeg jo ikke kommet. Nei. Og da skal du sette på et nytt bord, er det så? Ja, det er nå kommet på. Det er nå bare å strekke på saumen. Ja. Få det på. Det kan jeg godt gjøre. Kan du vise og få det se hvordan det foregår? Det er sånn som vi står på med lenge. Vi tog bare roen i neven og solgte vi her. Du ser at det er langtidsbruk her, så han må skaffe det. Ja, det ser jeg. Slites. Ja. Sånn. Skal ikke forstyrre deg, du skal bare begynne å arbeide. Jeg prøver på sånn. Ja. Dette er jo ganske viktig å slå, så strekker han etterpå. Så sømmen har slites faktisk, han klipper seg ikke av. Han tar en tellen her. Da har vi en sånn å holde på med litt kokskaft. Hammeren, han bør jo gå sånn. Det er ikke å holde sterkt sånn. Han skal slå imot faktisk. Dette er de produserer selv, faktisk. Ja vel. Jeg har en stanser overtatt at han var med blekkenslager og kalt. Ja, så her laget du. Ja. Du kalte det for roen, var det? Ja. Kan du vise deg? Ja, der har du restene etter deg. Restene etter. Ja. Satt du bare inn i, her kan du stempele ut det hvis du vil. Ja, veldig gjerne. Ja. Satt du bare her, og så er det en pedal med det her du trør på. Ja. Skal vi se, jeg skulle bare ta den bort. Tatt dem ned her. Der har du den. Ja. Vi må spille den først, og så det her, og så bottenbordet. Ja. Det setter jo opp i en bok. Ja. Ser under denne formen, og så skores det ned her. Denne skoen, det er jo veldig viktig at ikke de går løs. Mm-hmm. For da møster han formen. Ja, sant. Så det er jo, nå har jeg satt i, det her er så langt at jeg har satt i. Her bottenbanen først, ja. For du kommer opp, så blir det så langt å nå ned på den sømen og klemt banen. Riktig. Så når du ikke. Nå får du bare din, vet du. Ja. Så blir det du når du hele tiden. Ja. Så det er jo teljeban. De damper i damprennen, altså. Ja, du vet, du bruker selja, men her er noe eikban. Det blir jo varmere, det her. Har jo i damprennen, ja. Skal du ha den med? Ja, det vil jeg gjerne ha med. Det her er jo som hobby. Bruk dem med. De som de er profesjonelle, de har det noe litt annet. Ja. Dette er helt. Akkurat. Den legger du bare opp på en kasteroll med vatten. Og så koker du til faken så damper du en par timer. Altså. Så jeg får åpne den fakten bare inni her. Så det er noe. Og truttene. Og truttene. Har du sett? Fatt dem jo bare inni her. Ja. Hvis det her er den her. Riktig. Hvor lenge? Ja, jeg må en par timer å sette på, det må du ha. Ja. Da blir de helt mjuk. Ja. Så det er veldig enkel sak. Nå er det ikke sånn vi gjorde, det har vi jo en steam-tanke og så, med element i. Ja, riktig. Men det her er jo bare sånn. Ja, men det var jo... Det var en stor kaster, den må satt i platen, han gikk ut og kaster om han står der borte. Ja. Så det fungerer. Smart. Det vannet, det blir jo tredd under her. Ja. Nå er jo det her ikke bampa, så jeg kan jo ikke bøye det. Det blir tredd under her. Nettopp. Så blir det da bøyd opp. Akkurat. Ja. Det blir det sånn sømme. Hvor du henter selger hen? Ja, det har jeg fått forskjellige plasser. Ja, ja, riktig. Selger er noe alltid som tak, så det. Men kan du kalle det nederste bordet? Ja, det er noe bottenbordet. Bottenbordet, ja. Da har du første kvær og andre og tredje da, så det er seks kvær på det her. Ja. Har du tilpasset her? Nei, du har bare saget den... Ja, ja det må jeg felle etter hvert, for det er ikke alltid det stemmer riktig med brennene i bordet. Nei, riktig. Ta litt av, så da feller du inn? Ja. Så det må du høre la litt. Ja. Ja. Kan vi gå fremover og se? Ja, da, det er noe samme system her. Ja.
skjer jo det her for seg selv, og så spenter jo sikkert den på steilene. Ja. Nå har jeg selv kondensert der, men jeg må jo føre at det var før jeg begynte, og hvis jeg skulle ha kopper, den skal jeg ta bort og skifte ut. Akkurat. Så det er ikke noe. Nei. Du ser under boken, så ser du det står på en sånn bok under. Ja. På formen. Skor den ned, så får du formen i. Ja. Så hvis det her skoren er sløst, så møter du nettopp formen, da er jo ølla. Ja, ja. Hvor lang er denne båten her? Den er 12 fot. 12 fot, ja. Har du bygd lengre båter her? Ja, det har jeg. Ja. Oppe i 16. Så det. Hvor du hentet råvarene ellers til bordene? Ja, båtbåten har jeg kjøpt hos en bonde oppe i Kåringen. Ja. Bruker Valdo på Reinamoen og kjøpt. Ja. Han har fin material. Ja. Det har gått veldig greit. Men dette er jo bare hobbyarbeid, det presiserer meg en gang. Det skjønner jeg. Jeg har ikke drevet noe. Nei, det skjønner jeg. Det er det. For jeg er ikke skruddlekter å sette på ræva, så jeg må ha noe å røre meg. Så bra. Ja. Så det får jeg ikke til. Ja. Men det går dessverre ikke så fort lenger. Men det er noe ikke nøye. Nei. Og jeg er jo malet noe til rammer. Kan du vise meg dem? Jeg er jo til øverste bordet, ripbordet. Ja. Da legger vi dem på her, du ser det helt sånn spigget her. Akkurat. Sett dem på med så ferdig med handsirkelsak. Ja. Så et anlegg på, som går litt ifra. Se her, det er en sånn plata her, ja. Så du fyrer imot bordet. Riktig. Sånn her, utvendig. Da er det bare den imot sånn som så skjer. Ja. Og du skjer den utover. Da skjer den litt videre enn bordet. Ja, skjer litt større ifra bordet, ja. Det er det du bordet vet. Nettopp. Hva vil du si om sjødyktighetene til de båtene dere har produsert? Det kommer kjempegreier. Ja. Her tupper vel båtene liksom. Nei, det var kjempe båtfabrikken, ja. Båter av kvalitet og, ja. Og det her er så veldig bra topp, det var absolutt topp. Men det var jo laget av gamle båtbyggere på det der. Ja, sant. Kåre Lervig var noe, en av dem som laget de fleste. Du har noen brosjyrer her, hvis vi kunne se på dem. Ta den der med kvinnes, kanskje. Så får du litt sånn, hvis du snur deg litt sånn, så får vi vekk fra sola. Ja, kan du si litt om denne brosjyren? Det her har du jo 9,5 fots bramme. Mm-hmm. Så har du 11,5. Ja. 13 fot, det er en planende båt. Ja. Det er en 15 fot planende båt. Det er grunn samme båtene, det er bare et nummer større, det er samme her også. Ja. Så har du jo her mer sånn, jeg kunne bruke litt store motorer på. Akkurat. Det var jo ikke stort i tid, og du ser det er 9,9, det er en 15. Ja. Og det her, det var liksom mer for, det var en djup kjøl i dem. Mm-hmm. Så det var mer å runde stemne, så det var mer sånn, han gikk han både ro og, her er det jo med en 4S, det er en 6S. Ja. Det er i grunn samme båt, det er bare et nummer større. Så er de jo her. Her er benken med toftene på den, og her er tre tofte. Så det her er jo kjempebåt. Jeg har selv hatt før ut av de her, det er ypperlig. Her var 5 meter, 16 fot, her er 14,5. Fire står jo alle detaljene her. Og fremsiden av brosjyra, der står det? Rana båtfabrikk av oss. Her var jo logoen av båten. Så det. Ja, det ser jeg. Så denne her er nå laget noen tusenetter. Ja. Jeg tror hvis ikke jeg husker feil på båtfabrikken, da det var slutt med tre båter, så var det laget en 20,000 båter. Fantastisk. Hvis det ikke var mer. Ja. Det var 20 og 25,000. Ja. Så det er jo helt utrolig. Det der serieproduksjonen de hadde var helt unikt, altså, på landsplass. Ja. Kan du forklare litt om den? Ja, det laget jo, maskinen dine laget jo som regel en serie. Det kunne være, frammen brukte de jo å lage mer ut av kanskje 40-50. Ja. Det er til at det er 40-50 stokker. Og det lager jo alt det. Bordene ferdig, så jeg tegner på siden, ferdig fresa, speilene ferdig. Alt det her, det var bare å tilpasse. Mm. Og så sammen, det var akkurat det samme det her. Og så røtten og halskøren, og så var det jo spant det fremme. Ja. Det var jo også halskøren. Toften var jo ferdig fresa i hele lengden. Det var faktisk ferdig alt. Men det fresa dem ut, og det var helt unikt, altså. Mm. Kan du si litt om hvor lang tid du brukte på en båt? Skal du tenke på slags båt? Ja, det kunne være. Vi kan jo ta det her 14,5, for det var kanskje den som var mest. Ja. Ja, vi to mann, vi laget over en for dag. Sette sammen da. Det da var jo ferdig da. Hæ. Framme, det var jo 2,5 og 3. Stakka 9,5 på framme. Eller fått framme sånn som den der da. Mm. Det var jo litt lengre tid. Først er det et bordgang mer da. Det er 4, 6 det her og 5 i den der. Ja. Så det. Men det var helt unikt. Folk var jo rustet. Fremme folk som kom på besøk og det her. Ja. Det var jo helt. Du hadde historie om en som kom og skulle kjøpe båt hos deg. Ja, det var en fisker som var selvfisker. Ja. Han skulle være framme, så var vi ikke, for det var jo svært etterspørsel i den tiden. Det var jo på 70-tallet der. Og så var det nymalet alt, og nysmort i lakk.
Så sa de med ham på kontoret at jeg, vi stod en gang og heter Knut Stensen, vi har bygjulang i landet 20 år, stod vi vel i dag. Og de satt den snart ihop i brannbåten. Gæren, sa han, det kan ikke være mange dager inne. Nei, så sa han, en par tolte timer, så har vi bremmet. De gikk, ja, det vil han se, sa han. Ja, så kom han ned og spore, så vi fikk lov å se, for det var jo både Tore han snakket med. Han måtte ikke, han måtte sette under, og vi, det regner jo en faen i oss, sånn og sånn. Og da vi en tolte, og vi gjorde brannjakt i to timer, så har vi satt sammen i brannet. Han var helt skremt. Han sa da, jeg tør ikke fortelle det her, ikke hjem, for da tror jeg vi er full. Ja, vi hjelper han å bære fram, han bor i kjarsken, han får noe smør, og det skulle han kjøre her, så det, okay. Sånn var det bare. Du, nei, det var jo hardt arbeid, men det var veldig greit, ren material, og fint, det trives godt. Kan du si litt om den epoken du har vært der, og du har vel også vært litt sånn at du har stått for modellutvikling og sånt? Ja, jeg utviklet direkte, det var med arbeid, jeg begynte da etterpå, det ble slutt i lamme, da var jeg lamme, var noen svigefaren min faktisk, han går i Lervik. Det er noe han som har laget de fleste modellene der i utgangspunktet. Og han hadde blant annet utviklet den der 17 fiskplassbåten, den er en veldig populær båt. Okay. Yeah. Og så begynte jeg jo der i lamme, så jeg var noe lamme der i noe helt til noen datalasser på grunn av sjukdom, så det var også, i 88. Så det var noe det. Hvis du skulle tenke tilbake, hvis du skulle prøve å beregne hvor mange båter du har produsert, tør du å... Nei, jeg tror ikke å anslå noe tal, altså, men det... Ikke sånn sikkert. Vi lager jo da vi stod på det her framme til, for eksempel. Ja. Vi var jo ren akkordpris, støkkepris har vi jo. Da lager vi jo 2,5 og 3 for da, to støkker vi satt sammen. Da. Og det her er 13 og 15 og litt mer arbeid med, for å mer bo. Ja. Men det hendelse vi gjorde en for dag, ja. Vi satt sammen da. Mm. Da 14,5 og 16 var jo litt mer arbeid, så det var noe vanskelig å ferdig på en dag. Ja. To støkker da. Men det her gjorde vi en og... Velsa det for dag. Hmm. Vi har jo for måned, 4 vekker var det oppgjørt, da har vi jo 20 båter, vet du. Så, ja. Så det ble noen stakker løpet et år. Jeg vet ikke hvis jeg skal tippe, jeg mener jeg har hørt det, men jeg vet ikke sikkert. Det var produsert i mellom 20 og 25 000 trebåter. På Ranabok? På Ranabok. Den siste var vel gjort i 82, tror jeg. Det var en sånn. Og det var en gang Knut Stensen som gjorde det. Så det var, sånn var det da. Ja. Det var fint materiale å arbeide med. Mm. Plassen, fy fy. Vel, vel. Historia, hun begynner jo for så vidt først på 60-tallet å snakke om det. Men den offisielle startdagen for Prestang Båtfabrikk, som det heter opprinnelig, den var 1.1.1966. Da reiste jeg og Henry Gullesen og Nils Jørgen Nilsen til Romfa-Lille-fabrikk i Fredrikstad og skulle begynne å lære å bruke polyester og glassfiber til båtbygging. For det var jo ikke det, det var jo begynt med plastbåtproduksjon sør i Norge før den tid. Men vi har jo lyst til å prøve oss for å skulle videre med trebåt over til plast, så var det nye materialer. Og vi begynte faktisk i kjelleren her på brygga og støypbåta. Og det holder vi nå på her i 2 år. Men det visste noe fort at her var noen kvaliteter for små og ikke egnet. Så da ble det at vi bygde det oppe på Myra. Og vi startet byggingen på Myra i sommeren 69. Og det kom etter hvert opp for kjellebygget, og det var jo bygd i 3 byggetrinn. Så vi hadde totalt, når vi var ferdigbygd i 76, da var det vært totalt 4000 kvadratmeter. Så det gikk jo veldig greit det da, kan du si. Og det var jo i tiden at det var omsetning av plastbåter. Og
vi har jo det beste året var vel i 87. Det var det største året vi har. Men etter hvert så fikk vi jo konkurranse på import fra utlandet, og vi hadde litt problemer etter hvert å matche priser. Og det ble jo også utviklet en relativt stor fritidsbåtindustri, både i Sverige og Finland, og i, nede i Europa, Polen og i de latviske landene. Så etter hvert så ble jo produksjonen redusert, og etter hvert så ble man jo gammelt selv også. Så det endte med det at vi satte ut bedriften da i 2009 til andre som ville overta. Og da var jo våres tid i plastproduksjonen over. Men de drev jo videre, men de møtte jo også selvfølgelig konkurransen utifra den store verden. Så det var jo som, det gikk jo med dem dessverre, som det gjorde de fleste av de norske båtfritidsprodusentene. De møtte en for hard konkurranse og klarte dessverre ikke å overleve. Kan du si litt om produksjonsvolumet deres? Ja, på det beste så produserte vi med stort og smått oppi 2000 enheter. Og det var fremme fra 9 fots fremme og opp til 22 fots båter. Vi var jo også i sin tid så heldige at vi hadde en lisensproduksjon på både GH-båt og pionerbåter. Så totalt hadde 3 båtserier som gikk samtidig i produksjon hos oss. De radaplastbåtene hos oss, og GH og pioner. Så da var det liv og røre, kan du si, oppe i fabrikken. Og da var det borti 70 personer som samtidig var engasjert i produksjonen. Båtene deres hadde jo en bra kvalitet, og de var jo etterspurt, forstår jeg. Ja da, vi har stor etterspørsel, og hovedmarkedet var jo da selvfølgelig Norge, og kanskje spesielt i Nord-Norge, men vi har jo også eksport til Sverige, til Danmark, til Holland og til Tyskland. Hva slags båt var den mest populære i deres produksjonsserie? Ja, altså, vi kan vel si at hvis vi skal summere den mest populære og i antall mest solgte, så var det den Ranaplast 530. Det var en kjempepopulær båt. Mm. Av litt større båter så var jo den der 630 meget populær, både i turbåt versjon og i svensk versjon. Når dere bygde en 530, hvor lang tid fra at han ble satt i form av til han var ferdig bygd? Ja, du vet, det var jo en sånn form for serieproduksjon, sånn at det var jo støping på, i en avdeling, og så var det montasje og klargjøring, men vi kan så gjennomløptiden. Ja, det kunne være antallet, det gikk jo fra posisjon til posisjon, så fra start til å være helt ferdig båt, så kunne det vel gå en par veker, men total produksjonstid på en sånn båt, den var vel en 40 timer. Ja, Morten Bjørkan startet vel i slutten av 80-tallet med en båt som ble kallet for Håreg, som var utviklet av Svein Lunde. Det var vel den første båten som Hemnes Dykkerklubb var. Den båten er det bygget ganske mange ut av. Og den har vært videreutviklet gjennom årene, alltid fruktens utstyr vi har å benytte oss av her på verksted. Og så etter hvert så begynte jo Morten å bygge større båter.
opp til 50 fot. Der leverer vi båter til havnebåter. Vi har levert havnebåter helt fra Arendal i sør til langt opp i Finnmarka i nord, Vardø, Vadsø. Som vi bruker til vanlig havnedrift. Så vi bygger en del båter til oppdrettsnæringen, laks, både katamaraner, to skrogsbåt og en skrogsbåt. Og det siste største prosjektet vi hadde levert vi til blåskjelloppdrett. Så det er jo spesialbygde båter som vi bygger båter etter hva kundene ønsker. Så det er solide båter vi bygger. Kan du si noe om den båten vi står ved siden av her? Ja, det her er det vel etterkommeren av den Håreken som en Svein Lundheim utviklet i lag med Morten. Det er jo en pontongbåt. 23 fot den her. Det er tre skott i båten. Så det vil si at det er fire kammer i båten. Pluss pontongene. Så det gjør at det er en trygg båt. Og så har den bøvlang. Veldig greit hvis du skal kjøre ombord ATV eller frakt materiale eller sånt. Dette skal vi sette 115 hester på, og den er til salgs, for den som måtte ønske å kjøpe. Vi bygget en likens tidligere, som var 26 fot, den første vi bygget av dette type båt. Det var til en fesker oppe i Finnmark som driver med krabbe-teinefeske, i tillegg til garnfeske. Den var tilrettelagt med alt utstyret han trenger til sondrift, garn og teinedrift. Så det blir noe spennende å se om det her blir noe som vi får skjelt. Det er veldig mange som ringer på det her måten. Så han går nok ut døren snart. Ja, spennende. Så. Ellers så bygger vi jo en del flåte til oppdrettsnæringen. Vi har bygget flåte som er lengde på 20 meter ganger 10-12 meter bredde. Og det er mye til, de har avlusningsutstyr til laksen. Ja, det er jo krav i dag til at det skal være sjøvannsbestand i aluminium, som den har jo egentlig hinder på seg som stopper oksidering, så aluminium ofte gjør når det kommer ut i vær og vind. Så det er jo veldig fint å arbeide med aluminium. Ikke gniste, så det er veldig lett å arbeide med. Mange tror at det er vanskelig å sveise, men det er jo selvfølgelig en treningssak for alle. Så det er veldig fint materiale å arbeide med. Ja. Det er et materiale som holder seg godt. Ja, det er jo så å si evigvarende. Det er nesten sånn at du må ha støt og skala til at du skal ødelegge. Bare ta vare på det og passe på å sink aluminium. Å bygge aluminium så er det veldig viktig med strøm også. Det blir jorda på rette måte så ikke det går strøm i skroget, for da begynner det å tære. Det er et stort problem. Jeg kan jo åpne bøven. Veldig greit. Så det går greit å kjøre inn igjen i ATV. Ja. Men jeg er et stykke til Hemnes brannvesen. Det var jo en sånn her båt som skulle bygge den i stedet for den vanlige kjøpet. Her kan du kjøre inn i ATV, brannpumpe, tilrettelegg for utstyr som de måtte ha behov for. Ja. Det er nærmest 500 bygde båter her på Hemnes Mek, siden vi startet. Og den Hårek-båten, den er vel selv nesten over hele veien. Bort i Amerika, Spania, Russland, Grønland. Vi bygget en dykkerbåt til Madeira, faktisk, som går der nede. Så det begynner å bli noe, ja.